Pakkeren, det var et stort tre! Åh, hva gjør vi nå? Skal vi gå rundt, eller? Hva er det Tretopp sier? Vet han hva vi gjør med det velta treet? Hvis bare vi kunne ha snakket med dinosaurene. Jeg har mange spørsmål til dem om ting som jeg lurer på. Nei, skulle dere sett det. Tretopp viste meg en glitrende måte å flytte treet på. Vi kan dytte det under vei, og så suser vi ned denne sjakta her. Ho, ho, ho. Se der! Oi, oi! Takk, altså! Takk for at du fikk oss ut av knipa. Så sterkt! Se små triceratopser. En imponerende lagarbeid de gjorde sammen. Tusen takk, Tretopp og Tilly. Ok, venner. Denne